Kinamat hjelpe meg? Ja, jeg skulle hatt en nummer 11 uten mais og en 44 med ekstra kylling. Jeg ikke forstår. Vent og les, snakker mannen din. Bang, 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 bang. Signaler? Ja, signaler da. Har du Maudland Kinamat hjelpe meg? Ja, hei, jeg skulle hatt en nummer 11 uten mais og en 44 med ekstra kylling. Ja, du, ekstra kylling, det går godt, men det orker ikke plukke ut alt maiset da. Nei, men jeg er allergisk mot mais, så da får jeg ta noe annet. Signaler. Ja, det går godt da, jeg plukker ut da. Følger du brus med på kjøpet? Ja, brus, vi har alle farger fasonger, men følger med. Hva du tror? Ok, da kjøper jeg den på butikken. Nei, ok, du får brus av halve pris da. Fina, da slår jeg til på den. Ja, god greie. Servietter, salt og pepper, ketchup og sånn, er det med i prisen? Ja, så vet hva salt, pepper, vi har alt det, men med priser må nesten diskutere litt med kona da. Ja, du holder linja litt. Ja. Ja, god greie da. Signaler, det setter salt, pepper, tingler, saulet og serviett. ketchup. Du må nesten holde linja litt til fortsatt oppe til håling her, altså. Ja, greit det. Ja, fine greier da. Signaler, setter sang der stein, saks, papir. Ja. Bing, bang, bang! Ja, nå ser det piker ut der du får rått og råde med det glates, vet du. Ok, da kan du si sånn, cirka hva tid det er ferdig? Hva tid ferdig? Ferdig 5 minutter siden tattla hele dagen, du. Ok, da kommer jeg opp og henter. Ja, det er godt, du. Dim, sam og vokk. Hva er så gale med risengrysgrøt, da? Ja, hallo? Ja, det er meg. Åja, hallo, det er meg. Hallo, det er meg. Du eneste lokalending som liker kinamat på søndager. Ja, beklager. Det var jeg som skulle ha en 11 uten mais og en 44 med ekstra kylling. Ja, stemmer det. Gode greier, fine greier begge veier, vet du. Signaler, kan ta det? Jeg håper det er varme igjen ennå, da. Ja, du har Maudland Kinamat med 100% professionell, vet du. Bling! Hvis du tror det var mikro, du kan bare tro om igjen. Nei. Ja, da betaler jeg med kort. Kort? Ja. Kort? Ja, jeg har ikke kontant. Jeg bruker bare kort. Penger! Vi tar kun penger! Ja, men jeg har ikke kontant der. Jeg bruker kort. Nei, men da må vi ikke ha middag til det. Kun kveldsmat til oss til du har penger! Da kan jeg stikke ned i minibanken og så ta ut, så kommer jeg opp og så betaler jeg kontant. Men da skal jeg ha kvittering. Betaling! Tror du vi legger seg dette på drift? Da jeg slenger opp i mais og tar vekk kylling. Hallo, det er meg! Hallo, det er meg.